Nå tenkte jeg skulle lage en liten filmsnutt. Kjøler, Tmd40B. Skifter termostater. Jeg har ikke nye, men jeg har oppdaget at de er blitt montert feil. De står feil på denne, og de står feil på båten til min far, som har en Tmd30A. Den platen der skal tette. Ja, han er dårlig med lys her. Nede det lille hullet du ser helt i bunnen der. Så. Med tetningsring. Jeg mangler en tetningsring. Men dette bare for å illustrere. Sånn skal de stå. Så har du retaineren, en flat side, nedover, og så splash-skjermen oppå. Etter mitt hode er dette rett. Etter tegningene, så eksisterer både på internett og så videre, er de ikke montert i denne rekkefølgen her. I hvert fall så har ikke det vært montert som til nå. Der har denne her stått nede sånn. Og på denne motoren var disse satt opp ned. Som det. Og så kommer splashen nå oppå. Og så liksom fjørbelaster denne her da. Så en eller annen har drevet på med noe de ikke vet hva de driver med. Og i flere av disse tilfellene her så vil jo ikke, hvis denne står bare sånn, så er det et par millimeter under på hver side her. Så slipper vann igjennom. Ergo du får aldri temperatur på motoren. Så enkelt. Den platen skal tette hullet den der, for når motoren blir varm, så skal vannet sirkulere gjennom kjøleren, i stedet for direkte tilbake til motor. Så derfor er det livsviktig at det der faktisk står sånn. Hvis dette fungerer nå, så har jeg i hvert fall funnet ut noe med mange verksteder ikke har funnet ut. Så får vi nå se. Nå har vi en båt til Tmd30 som vi skal teste på i morgen. Så det var det. Det er i hvert fall rette veien å sette de termostatene på en Tmd40B.